fra USA som skal prøve seg på 2.33 for første gang, og det går veldig bra for amerikaneren, som har en personlig rekord på 2.37 fra Lausanne for to år siden, og har oppe 2.35 i år. Så dette er ingen smågutt, og han tok sølv under OL i London bak Ivan Okov. Okov som er ute.